hoppe rundt. Snu, hoppe og snu. Er det i gang? Følg med her da. Og så rulle. Ta rulle. Ui. Og så er det rulle til. Så er det rulle til. Så er det rulle til. Ja. Oi, så flink! Så flink han var! Hva var det kikk det hadde? Ja, hoppe. Henne to hopp. Val. Hoppe med da. Hoppe med. Hoppe med.